Da har jeg lyst til å fortelle litt, og ting er jo ganske bra. Altså, man kjenner man har det godt, man er takknemlig for Herren, man er takknemlig for det Gud har gjort, og det er godt å prise han. Jeg har vært litt på Finn i det siste, og bare funnet litt greier som jeg trenger. Noe bord, litt sånn små ting. Og det å fære på Finn, det er genialt, for du kommer jo i kontakt med mennesker. Så jeg var i seneste dag og skaffet meg et lite bord til bare noen hundrelapper. Og kjørte for å hente det. Og da kommer jeg i kontakt med mennesker. Jeg kommer hjem til noen og får bordet og spør hvordan de har det. Og jeg er jo litt sånn utadvent og forteller om meg selv. Så da er det jo gjerne sånn at man får kontakt med mennesker når man er ute og møter dem på en sterk måte og så videre. Og Finn er jo en utrolig bra plass for det, for da connecter du med andre folk. Og ved å connecte med folk, så er det jo sånn at man faktisk tar og... Ja, man skal jo ha noe, og jeg skaffer meg bord for noen hundrelapper. Og da kommer jeg i kontakt med mennesker, og da spør jo folk, hva gjør du? Og sånn, så sier jeg, nei, jeg leser rundt, evangelist, eller liksom kristen skuespiller, eller noe sånt. Ettersom hva som passer å si, eller svare, eller at jeg... Så er det utrolig hva samtaler man får. Så nå så møtte jeg noen som faktisk ikke hadde møtt meg, for det visste ikke hvem jeg var, men som tydeligvis hadde en slags kristen, som hadde en slags kristen tro. Og så endte jeg opp med å bare på slutten og spørre, kan jeg be for deg? Går du vondt om plass? Nei, jeg hadde ikke vondt om plass, men kan jeg velsigne deg? Ja, det var greit. Så fikk jeg lov til å legge hånda på skuldra til vedkommende, og velsigne vedkommende. Be om at vedkommende skal ha en god sommer, så det var fint. Amen. Så var det bra, så jeg endte jo opp etter at jeg kjøpte bordet med å gi personen selgeren en klem og ønske henne god sommer videre. Så det var jo bra at hun skulle kose med barnebarna sine, så det var jo veldig sterkt. Så dro jeg videre, skulle kjøpe et lite nattbord på Finn. Og da kommer jeg også i kontakt med mennesker. Og da møtte jeg noen fra utlandet, sånn her han, ja... Sånn fra EU et sted, og sa hei til de, og de snakket engelsk, og en koselig mor som jeg møtte, og som jeg pratet med også. Og så peket hun på noen, og så tenkte jeg at det var mannen hennes som gikk, og så var det vist naboen som var fra et annet land igjen, Nederland. Og, så jeg fikk kontakt med den personen, og det var koselig. Og bare pratet, og de sa at det var veldig hyggelig å være i Norge, og hyggelig å være på Sørlandet, og at folk er åpen for samtaler. Det er man jo, absolutt. Og spesielt det som nordlending, så er man ekstra åpen. Men i hvert fall denne mora som jeg pratet med, så endte jeg opp med å bare si til henne, jeg må bare føle hva jeg får, og så bare gir jeg opp profetiske ord inn i livet hennes. Jeg oppmuntrer henne profetisk med at jeg bare, utenfor at det kan være som person, og bare taler det utover henne. Og så sa jeg til henne, har noen fortelt deg i dag at Jesus er glad i deg? Nei, det var det ikke noen som hadde gjort. Jeg begynte gjerne med det. Har noen fortelt deg i dag at Jesus er glad i deg? Og den er bare så fin. Det er så fin intro for å få kontakt med mennesker og bare si til dem, har noen fortelt deg i dag at Jesus er glad i deg? Og det åpner opp dører, det åpner opp muligheter. Det gjør at mennesker åpner seg opp både for samtaler, for bønn og så videre. Så det er jo bare helt fantastisk. Så personen var snarere han, nei, det hadde ingen sagt til henne i dag. Og så fikk jeg lov til å ta liv og sånt. Og så hadde denne mor her, hun hadde drømmer i hjertet sitt, og bare sa, jeg vent på et tegn, om jeg bare kunne få et tegn på om jeg skulle sette i gang med denne bedriften, eller gjøre de her tingene og sånt, og så fikk jeg være med og be for det. Så jeg der og velsigner og sånt, og står der og ber, og mens jeg står og ber, så kommer det en katt til meg som er stryket, og som jeg fikk så god kontakt med oransje pels, og var så utrolig koselig katt. Så det var jo veldig fint, så... ja da, så det har vært... Det var bra det. Amen. Så det er muligheter overalt, det er fisk overalt, som Kjell Halter bruker å si, og Håkon Fagvik bruker å si. Det er fisk overalt, og da er det godt å kunne fære ut og fisk. Og i siste så har det også vært i Bergen, jeg har vært med gjengen der, med Liv Jensen, og Finjarle Sæle, Anita, Trine Hansen, Rune, Martin Rød, Liv Heidi, og en hel gjeng. Og, så det har vært hyggelig, og vi hadde vært delaktig i litt møter, jeg har talt litt på Norge i dag, stevne, generalforsamlinger og sånt, så... Det er absolutt hyggelig å gjøre det, å møte kjente og nye kjente ansikter som står opp for Israel, og det er veldig bra. Og jeg tenker at for min del så bare kjenner jeg mer og mer viktig det å være alliert med sterke troende som står på Guds ord.
Det er veldig fint. Så også fint å treffe Visjon Norge som var til stede. Det var veldig bra å connecte med de og Jan Hanvold og sterke oppmuntringer der. Så det er godt. Jeg sa til Jan Hanvold, tenk at du har vært død, altså er du levende nå. Kan ikke se på deg at du har vært død og våkne opp til liv igjen og vært kunstig holdt til liv i Amerika. Og det er jo helt rått, tenkte jeg. Fått livet tilbake. Så han bare kjører på og forkynner evangeliet, så det er sterkt. Så mye bra der, og betjening av mennesker, bygge opp mennesker, treffe venner, og det er koselig, og så fin tid, og så har jeg en fin tid med min pappa, så det er hyggelig, så jeg er med han, og vi var en tur i Hokksund, og treffe Svein og Miriam Lindseth, så det er alltid hyggelig, og så var vi med på midt på dagen, og ble intervjuet av Miriam Lindseth, så jeg så det havnet på Visjon Norge, på Facebook til Visjon Norge. Så pratet vi litt der, jeg og pappa, og det er jo litt artig setting. Det var veldig fint, og så var vi en tur innom, var så litt på gården til Per Ivar. Vår profetiske røst på brølende lam, hvor Visjon Norge hadde brukt litt gården hans til innspillingen, så det var litt hester og litt forskjellig der. Så det var litt artig å bare sjekke det ut. Jeg vet ikke om jeg skulle si det, kanskje det ikke var setting å si det på. Hvor innspillingene er, men det er ikke så farlig. Det er ikke sånn at det her går til veggen og sånt, så det gjør jo ikke noe uansett. Men det var i hvert fall gøy å se det og treffe gjengen igjen. Både jeg og pappa har jo vært med og spilt roller i Kongenes konge. Jeg har spilt Josef der, pappa har spilt pappaen til onkelen til Josef. Og så vi har jo vært med der, så det blir veldig gøy når det kommer ut 1. desember. Det ser jeg frem til, og det gleder jeg meg til, så det er godt. Jeg er på Sørlandet, litt grann, så det er koselig. Så godt å være her, det er fint vær ute, sola skinner og så videre, så det er jo veldig bra. Og ja, man er på sin ferd og på sin vei, og man er opptatt av å søke Gud og kjenne han og fellesskap med han og så videre, så det er godt. Og så har vi jo nettopp hatt en kjempefin runde i Jesus Lifestyle, som vi har kjørt på med. Og så skal vi ha litt mer av det Jesus Lifestyle til høsten også. Vi fant ut at vi har jo hatt fire webinarer, og så skal vi ha noen flere også, sånn at vi deler litt opp. Så det tror jeg blir knallbra. Og ellers så kjenner jeg meg velsignet. Jeg kjenner meg oppmuntret og takknemlig for å kunne, ja, det at jeg lever og det at jeg kan være med og virke for Guds rike, det er veldig godt. Og jeg bare ser alle de mulighetene som er der ute for å nå ut, altså. Det er bare så utrolig masse muligheter for å vinne mennesker for Guds rike. Masse muligheter. Så jeg kjenner jeg bare enda mer frimodig. Så jeg kjenner mer for nasjoner. Og nå ut til nasjonene er også det å ha verktøy i lomma. Så Kjell Halter bruker å si at han har det traktatene sine og kaller for granater. Så bare kjenner jeg vi må ha flere sånne granater. Og jeg driver på å utvikle. Jeg skal utvikle og lage sånn her en evangeliserings- og oppfølgingskort. Så det blir veldig bra. Amen. Jeg har pratet om det et par år. Men jeg skal komme i gang og få gjort det, så blir det veldig bra. Da kan vi være utrustet og både med det og andre typer, så vi kan ha på oss som en sterk styrke. Amen. Så er det fantastisk. Så la oss være takknemlige for Gud, for det han er og for det han gjør og så videre. Så det er fantastisk bra. Amen. Det ser ut til at jeg på lørdag, holdt på å si, hva dato blir det? Blir det den 30. eller 29. juni? Så skal jeg en tur til Lyngdal, og så skal jeg ha et bibeltreff på butikken Hobby og Fritid, så det blir artig. Så jeg skal reklamere litt om det mer på Facebook, og håper vi får gjort det nå. Så har det vært gøy å ha litt sånn at jeg kan skrive under på litt av de bøkene som man har gitt ut, så etterfor få fart på Jesuslivet, og ta i bruk de profetiske gaver. Så er jo det en veldig fin setting også da, for å kunne ta opp og bare skrive ned litt sånn her oppmuntringer på det. Jeg ser jo det alltid godt. Bygge opp folk på den måten. Og så bare kjenner jeg at det er så viktig i dag å ha olje på lampa. Det å bruke tid med Herren. Jeg merker jo veldig forskjell på mitt liv. En del spør Daniel, hvordan er det du er frimodig? Og frimodigheten min kommer av at jeg bruker tid med Gud. Hvis jeg ikke bruker tid med Gud, så har jeg veldig høy sosial angst og frykt og menneskefrykt og alt mulig, og kan faktisk gå omveier for å ikke treffe folk, bare for at jeg ikke, at det kan være vanskelig liksom, nesten, og ikke vet hva man skal si seg. Men når jeg bruker tid med Herren og lar den Hellige Ånd fylle meg opp og
får la han fylle meg og pleie forholdet med han og hjerteforholdet mitt med Gud og kjenne at jeg er påkoblet han, så da blir jeg frimodig. Da får jeg kraft, og da får jeg kraft til å være et vittne. Så derfor er det så viktig for meg å kvile, og det med kunsten med å kvile, altså det med å jobbe med å kvile, at det er nesten en jobb. Det å legge seg ned på gresset, ikke gjøre noe. Og det må man gjøre mer av. Legge seg ned på, lytte til Bibelen, lytte til Guds ord, og fylle seg opp og drikke fra kilden, og drikke fra kilden. Jesus han sier at den som er tørst skal komme til meg og drikke. Amen. Wow, dette sa han om den ånd som de troende skulle få. For den hele ånden er enda ikke gitt. Og så sa han, springer av levende vann skal komme ut av dem. Levende vann, wow. Og akkurat det kjenner jeg på. Så jeg er så takknemlig for at jeg kan legge meg i hage, og bare åpne opp munnen min, eller jeg har lukket munnen, og bare åpne opp hjertet mitt, og så drikke av Guds rike, og drikke av den hellige ånden, og kjenne at jeg blir fylt opp. Og da får jeg kraft til å være et vittne, og jeg får kjærlighet for mennesker også, for skal man virke og nå ut til folk, så må man bry seg om dem, og det er så mange har liksom nok med seg selv. Og det er fort gjort, ok, livene er busy, jeg forstår det. Men det er det liksom å kunne se forbi gjerdet, se forbi andre og sånt, og bare gi små drypp, det å bare slenge en velsignelse ut. Jeg var med en venninne, så var vi og handlet på en matbutikk, og så når vi sto i kassa, så bare sa jeg til han i kassa, du, har noen fortelt at Jesus er glad i deg? Så sa han, nei, takk. Det var en fyr i 20-årene, flott kar. Og han spurte, hva retning er dere fra? Så jeg, nei, jeg er litt sånn pinsevenn-ish, kan du si, av verdi og sånt. Og ja, ok, åja, den her mammaen min, og vi bruker å be daglig, og, eller ofte, og ritualer hjemme og sånt, og jeg vokste opp med deg, og takk, og så sa jeg, ja, så bra. Jesus ser deg, og du er viktig for han, og trenger du bønn for noe? Spør jeg, nei, jeg har jo ikke det der, så sa jeg, bare ber om Guds velsignelse over deg. Amen. Det er nok. Det er sånn, kjøp mat her og der. Så i denne connection med folk og få gitt noen oppmuntringer drypp, det er veldig bra. Så, men alle de her tingene med å skal bygge opp mennesker rundt deg og sånt, det kommer på autopilot og automatikk når du selv er bygd opp, og når du selv kan være en vandrerik hage. Jeg står be i den hellige ånd. Den som taler i tunger bygger opp seg selv. Den som taler profetisk bygger opp menigheten. Så bygg deg opp i den hellige ånd. Tal i tunge. Søke Herren, drikke av kilden, drikke av Guds rike, kjenne hvordan Herren er med, kjenne hvordan Gud er med, og fylle deg opp med sin glede, og med sin fred, og med sin nåde, så er det fantastisk hva man kan få lov til å erfare av Guds godhet. Jesus han sier, kom til meg, vær det som strever, jeg skal gi dere hvile. Amen. Ta mitt åk på dere, for mitt åk er ganglig. Halleluja. Det å ta Jesus et åk på seg, det er det beste man kan gjøre. Det å bare ha han i livet, styrken i han, freden i han, nåden han gir, det er den beste. Jeg skjønner ikke hvordan folk kan klare seg uten Jesus. Det er liksom bare helt utrolig. Så, amen, vi trenger han hele tiden. Vi trenger Gud for å fungere. Amen, og det tror jeg på. Jeg tror på at vi trenger Gud for å fungere. I hvert fall jeg gjør det. Jeg trenger Gud for å fungere, jeg trenger Gud for å kjenne at jeg er koblet på, jeg trenger Gud for å kjenne at jeg har, at jeg både får, en ting er med mening i livet, hensikt og de tingene her, og det er jo bra og viktig og riktig og alt det her, men det er den her med at du faktisk, det å få en mening i livet, eller at du kjenner at du faktisk har en, ikke at du skal streve liksom med noe sånt, men at du kjenner at du får noe mer å leve for, det er helt nydelig, og det får du altså. Av å ha Jesus i livet, av å ha han som nummer en, så får du det, og da kjenner du bare hvordan Gud er med og hjelper deg på veien. Og jeg kjenner hele tiden at jeg trenger hjelp på veien. Jeg kjenner hele tiden at Gud, jeg trenger deg. Jeg kjenner hele tiden at jeg ikke klarer å strekke meg selv, liksom. Jeg trenger han. Og det er så godt bare å ha han og kunne hvile i det, at ok, jeg har han, og har Jesus, så har jeg alt å ha. Og har jeg ikke Jesus, men alt, så har jeg ingenting. Her er Jesus, men ingenting så er alt. Og jeg hviler det i Herren. Og han er en god Gud vi har. Jeg er takknemlig for ham. Amen. Alright. Det var fint å dele litt her. Og dele litt i forhold til med ja, ukas vitnesbyrd og sånt. Det er alltid fantastisk. Og kun fortelle om hva Gud gjør og så videre. Der er det i dag i Santans, det er jo gøy.
Men vi tar opp en liten kollekt i dag til møtet her, til søndagsmøtet. Så setter vi veldig pris på det. Så du har lyst til å være med og så inn i, inn til Kingdom Lifestyle som vi har her. Så settes det veldig pris på. Så kan du være med og gi en gave i kveld. Gave er nå på søndag. Så det kan man gjøre. Og da har vi her i følgende. Der kom det opp på video. Kingdom Lifestyle, kontonummer 1503-774-5771. Og vips, 22817 Kingdom Lifestyle. Og så amen til det. Så det settes veldig pris på. Det at man er med og sår inn der i tjenesten, og sår inn i kollekten her i kveld. Så vi har her i Kingdom Lifestyle søndagsmøte. Så det er fantastisk bra. Amen. Så må du også være velsignet rikelig, og ha styrke til all god gjerning, og ha kraft til all god gjerning, og kjenne hvordan Herren er med deg i deg seier, der du skal få lov til å gå fra seier til seier, til seier til seier til seier.